I dag har jeg lyst til å dele med dere noen vers i Bibelen som jeg alltid kommer tilbake til. Og det er en bønn. Og det er en bønn som Jesus ber rett før at han blir tatt til fange og blir korsfesta. Så jeg tenker at noe av det som Jesus ber om der, det er nok ganske viktig for ham. Så derfor er det en bønn som jeg stadig leser om igjen og om igjen. Og i begynnelsen av kapittel 17 så ber Jesus for disiplene sine. Men litt mot slutten så snur det, og så står det at han ber for de som kommer til tro gjennom disiplene. Og det her, det gjelder jo meg og det. Vi har kommet til tro fordi at disiplene var lydige mot den befalingen som Jesus ga dem om å gå ut med evangeliet. Så dette er rett og slett Jesus som ber for oss. Og den står i Johannes 17, fra vers 20 og utover. Jeg ber ikke bare for dem, men også for dem som gjennom deres ord kommer til tro på meg. Må de alltid være ett, slik du, far, er i meg og jeg i deg. Slik skal også de være i oss, for at verden skal tro at du har sendt meg. Den herligheten du har gitt meg, har jeg gitt dem, for at de skal være ett. Slik vi er ett, jeg i dem og du i meg, så de helt og fullt kan være ett. Da skal verden skjønne at du har sendt meg, og at du elsker dem slik du har elsket meg. Far, du har gitt meg dem, og jeg vil at de skal være der jeg er, så de får se min herlighet. Den du har gitt meg fordi du elsket meg før verdens grunnvoll ble lagt. Rettferdige far, verden kjenner deg ikke, men jeg kjenner deg. Og disse vet nå at du har sendt meg. Jeg har gjort ditt navn kjent for dem, og skal fortsette å gjøre det, for at den kjærlighet du har hatt til meg, kan være i dem, og jeg selv kan være i dem. Ha en velsignet dag.